Det er utmerket hvis økt finansieringsbehov utløses av at det er flere boliger som bygges. Det er ikke fullt så utmerket hvis det skyldes at det er det samme antall boliger som bare er blitt dyrere. Og det er derfor jeg i mitt første innlegg henledet oppmerksomheten på at det er en del ikke ønskede effekter av summen av standardkrav, som både kan være satt her i salen, men jeg skal heller ikke underslå at det i mange kommuner heller ikke er noe sterkt press for å drive frem en høyere byggeaktivitet og en høyere boligdekning. Når jeg da, lyttet til representanten Andersen, som vel kan sies å være et uttrykk for hva regjeringen mener, ettersom hun representerer et regjeringsparti, så lå det jo lite løfte for fremtiden der, med tanke på at man kunne se noe mindre fordomsfullt på dette med standardkravene. Slik at der er det tydeligvis ikke noe særlig hjelp å vente. Da er det vi andre som da må bekymre oss for at selve produksjonskostnadene stiger, uten at de som etterspør boligene føler at de har fått en bedre bokvalitet. Og grunnleggende sett så er det også spørsmål om det er det offentlige som skal definere hva den enkelte boligsøker opplever som kvalitet. Det kan være at noen ønsker seg treværelsesleilighet med et normalt utstyrt våtrom, mens andre har da ambisjoner om å si at de skal klare seg med ett rom og et meget stort og moderne, veldig stort og overdimensjonert våtrom. Og jeg mener at Stortinget må være åpent for å vurdere virkningene av ideelle standardkrav som tidligere er pålagt byggebransjen. Det er ingen som er uenig når statsråden sier at regjeringen ønsker at alle skal bo trygt og godt. Det tror jeg enhver regjering som vi har hatt i moderne tid har formulert noe i retning av. Men i praksis så kan det vise seg litt annerledes, fordi vi vet jo at den rød-grønne regjeringen har jo stadig folks bolig som en meget yndet skatteobjekt, hvor det skapes usikkerhet, særlig hos de som da bor i litt for store leiligheter, i litt for fine strøk, etter de rød-grønnes mening, selv om de kanskje har bodd der hele livet. Så der er man også inne på tanken om å presse folks boligkonsum bort fra personlige valg og mer i retning av en kollektivistisk tankegang. Og da blir det jo mer problematisk å se at det er innhold i disse flotte programerklæringene.